Tusen takk for det, og velkommen til konsert. Dere hørte nå en sang, så dere alle har vel fått et lite hefte hvor det står hvilken sang det var. Hva heter den? Corazon, nesten reception. Velkommen til konsert. Dette er Alna Storband under direksjon til Marius Tobias Hoven, som også spiller på denne solo der. Jeg regner med at dere enten er her fordi dere alltid går på mir, eller fordi dere elsker storbandmusikk, eller fordi dere er veldig glad i Tom Waits. Så uansett vil jeg få dekket behovet deres her i dag. Og filmen blir, nei, konsert blir filmet og lagt ut på YouTube fortløpende. Så det er bare å gå foran med øl hvis dere vil bli sett på internett. Her kommer en sang med stor politisk innhold og sprengkraft. Telephone Call from Istanbul. Broken glass, I'm living in a medicine chest. Made to remain
Rune Stensrud og Tomole Solo og Ine Ise Tyrhjelp og Tenor Sax. Godt, jeg har applaudert. Jeg tykker de har vært på jazzkonsert før. Da vet jeg også at en sol og jazz, det heter ikke en sol, det heter kor. Det er litt enkelt, men det heter det faktisk. Jeg skal lære mer om jazz, lingoen etter hvert her. Men først må vi ta en sang om været i Stockholm i mai. Det var det verste været i Stockholm på 200 år. Og det unner vi det selvfølgelig. Make it rain.
break. Inside a promise I can't escape. It's the same old world. Som sikkert flaste klientelle her på Mir. Nå er det min formsfulle person som snakker. Jeg vant den slags som kommer nå, litt batikkmusikk. Litt hasj-inspirert symfoni, også kjent som reggae. Black Market Baby. You can have mice, say the prayer,
she in her kiss. She's a swan and a pistol, and she wants it like this. Involving Missouri at the Every Boy Hotel. She sprang up with the president and ran up by the bill. She's my black market baby. Black market baby. She's a diamond that wants to stay cold. She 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 loves gold. Thank you. Jeg regner med, eller merket den lille romasjen til Shirley Bassey der på slutt, fra Goldfinger. Dette var da Lasse Gustavsson på trompetsolo, og nå Bjørn Jævel Hansen på tenorsaksolo. Fantastisk. Det er veldig godt med øl. Jeg er veldig glad i øl, så jeg har fått advarsel om at dette kom på videoen, så at hvis jeg vil at det skal være mynt på nettet, så må jeg drikke litt mindre, men det er ikke snakk om. For det, øl er lav alkohol, så det, egentlig burde alle drikke masse øl. Så nå kommer en sang om whisky, som heter Jockey Full of Bourbon. Så ikke hør på den, bare hør på ølet som roper på deg. Roper på vei, i hvert fall. Bye.
fiffige latinarrangementet som Marius Tobias Olen, som har arrangert alle disse sangene her for Storberg, hadde gjort der, med det, hvordan blåser han spilt, og så kom piano etter og sånt. Det er så sykt fett. Ja. Jeg så den store Storberg-arrangementboka. Nå skal vi tilbake til den aller første plata Tom Waits spilt inn i en alder av, han var vel 24 år. Plata heter Closing Time. Vi har jo låter fra faktisk, jeg tror vi har fra hele karrieren, om ikke absolutt alle platene, så det er i hvert fall så godt som. Så her skal vi tilbake til helt fra starten, og han var jo en stor arrangør, han var jo inspirert av den her vestkystjassen som ung, mens alle andre digget sånn frika rock à la Frank Zappa. Så hørte han på sånn vestkystjass, og rock. Ja, det er jo ikke med rock, men det er med vestkystjass. Og dermed, så, som en straff, så ble han satt og varme opp på Frank Zappa, som jo var vestkyst rock. Det var helt forferdelig for en singer-songwriter som han. Men det kom noen veldig bra låter ut av det, for ved å teste det som oppvarmingsartist, så så han hvilke sanger som faktisk nådde gjennom til denne gjengen med meget rock-sugende og lite jazz-sugende publikummere. Og det ble til platte Closing Time. Herifra kommer Grapefruit Moon. Shining, can't turn.
time for purity. And I said, just like the stars into obscurity. Så skal vi fortelle et lynkurs i Tom Waits. Han ble født den 7. desember 1949 i Pomona, California. Han påstår han ble født bak i en taxi, det ble han ikke, han ble født på sykehus. Han påstår at mora var striptease-danserinne og at faren var bankraner. Begge foreldre var lærere. Sånn er det å bygge opp sitt eget persona. Og han skapte seg altså karriere som singer-songwriter på disse The Troubadour Club i Los Angeles, hvor han prøvde seg frem til han nådde frem hos godeste David Geffen, som senere startet plateselskap og ble stor plateselskap-mogul, men altså Waits var en av hans første funn der. Tom Waits er dypt inspirert av den fantastiske forfatteren Charles Bukowski. Har en annen som at den neste sang vi skal spille har en viss han hatt en påvirkning på, for det er en sang som du tror kanskje handler om iskrem, men den handler om noe helt annet hvis du har lyttet til teksten, som du alltid burde gjøre. Ice Cream Man. Thank you.
cream, man, and honey, I'll be good to you. See me coming, you ain't got no change. Don't worry, baby, it could be a break. Show me your smile, baby, just for me. Between your baby girl, you got a new friend. Johnny, I'll be fine. I'm the one man, så kanskje hva den sangen handler om. Den handler om... Åh, oh, jeg tok den nå. Okay. Til slutt, til slutt i dette setet vi skal spille flere set. Hvor mange set er det? 5? 6? Ja, noe sånt. Så det bare holder kveld. Ring hjem, siden det blir litt senere. Ja, vi skal i hvert fall spille to, minst. Kommer an på hvor mye det klapper. Men... Nå skal vi spille, eller var det Lasse Gustafsson på trompet? Og Sørre Smilestad. Ok, siste sang i dette setet her er fra en film. Det er fra en barnefilm, så dere kan ha registrert slumrene på sofaen mens noen barn eller barnebarn kravler ned på der. Hvor både Tom Waits og Nick Cave er tegnet inn i denne her, hvor de sitter i et hjørne og spiller piano. Og det er en film som heter Shrek 2. Den handler om hvordan jeg kom fra et bittelite sted og elsker det giftige bygdedyret som er der. Det er en smart ting. Omfavn dine fiender. Little drop of poison. Thank you.
Tusen takk. Hørte meg en lille fiffig detalj på slutten her.